some point. Eller man får... Ja, man får ikke sant, så får så mange poeng som mulig. Jeg tror det er ekstra. Den är bra. Du kommer att göra ordning. Ja. Du böjer sig för mig i ordning. Det där var inte för brutalt. Nej. Nej, du fick advarslar. Tre advarslar lite minus. 12 minus. 12 advarslar lite i frysen. Jag tror det kommer att vara. Håll ut, hvis det går inn nå, så sånn. Jeg undrer jo uavgjort på dine egen og andre ark på dine eneste slag. Men de er like høyt gradert. Ja. Hjemme av basen, det var to. Ja, så må jeg egen lage. Men det var bare sånn. De er en lav spant med kæl. Og du fikk deg noen skikkelig hod i nærmest, husk. Ja. Det var putt. Det som vi gjente med å gå til. Gitt av balansen. Det er ikke det. Det er ikke det. Det er ikke det. Men det betyr ikke at jeg synes han er for feltet litt. Jeg kan jo finne kjappen.